Hallo, hallo. Ja, dette er altså en toppliste fra 2022, men ikke en toppliste likevel. Men ja, 2022, det var jo egentlig litt sånn rart år, synes jeg. For du hadde jo covid, de restriksjonene ble liksom opphevd, men så likevel så sitter de her i hodet. Du har liksom det med avstand, og med å hilse på hånda, noen hoster, oi, det er ikke noen håndsprit å se overalt, men det er liksom, likevel så må du betale covid ekstra på frisøren. Hva er greia med det for noe? Brum, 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 Seinfeld. Men ja, velkommen til Brettspill med Takras. Det skal ikke handle om covid eller hårklipp, men brettspill og kortspill. I denne episoden så er det noen håndplukka titler da, som kom ut i 2022. Jeg tenkte jo først en sånn topp 10-liste, men for å holde det til en fordøyelig lengde så skal jeg dele det opp i to. Og det blir ikke noen toppliste heller, for jeg har ikke spilt nok spill fra 2022 til å kunne rettferdiggjøre en toppliste. Så, det er heller del 1 av nevneverdige spill fra 2022. Spill som jeg har spilt. Og da kan vi jo begynne med, skal vi se. Ahoy there! Obi-Wan Kenobi. Så, dette er da et av mine toppspill som er Root fra Leader Games, som også er de som står bak Ahoy. Så jeg hørte det kom med sånn piratspill. Og tenkte ikke så mye mer over det egentlig, helt til jeg så det i butikken da, på Outland, og i hendene mine. Og, ja, og impulskjøp. Det er litt skummelt med impulskjøp. Men jeg ser at Ahoy ofte blir sammenlignet med Root. Egentlig så ser jeg ikke helt hvorfor. Så jo, de har jo samme stil da, som du ser, tegnestil som Root. Og det er asymmetriske egenskaper mellom spillerne. Men jeg synes ikke helt at sammenlignet er rettferdig. For det er helt forskjellige mekanismer. Det er to helt forskjellige spill. Så to av fraksjonene i Ahoy, de er veldig ulike da. De er de som slåss om det samme, om å ha kontroll på områder for å få poeng. Du ser da kart opp i hjørnet her. De slåss fra områder. Og hvis du er tre eller fire spillere, så må en eller to spillere da spille som en smugler. Og de rollene der er også helt identiske. De får poeng der ved å plukke opp varer fra SD og levere dem på forskjellige øyer. Og det som er litt finurlig her, da, det er at smuglerne øker verdien på det området som de leverer til. Så en verdi som de to andre spillerne bryr seg om. Veldig mye om, faktisk. Og det andre finurlige, det er at du som smugler da, kan da satse på, altså vedde på, hvem du tror av de to andre spillerne kommer til å vinne på den type majoritet. Eller den type øy, for det er forskjellige øyer med forskjellige logoer på. Så smuglerne, de vil da fungere som en slags balanse mellom de to andre spillerne. Men når det er med to smuglere, så føler jeg på en måte det ødelegger litt for seg selv, og gjør det vanskelig å balansere noe som helst. For smuglerne, de tar kort ifra meny, som de kan da smugle, eller ta med seg og levere. Og da er det kortet ut av spill. Men det er også det at de spillerne, smuglerne, har lett fått dette med til seg mannskap, og de trenger mannskap da for å kunne kontrollere litt på brettet. Men da vil du også ta vekk disse kortene fra spill, som er potensielt poeng. Og med to smuglere, så er det veldig mye poeng som forsvinner. Og så er det også litt rart det med å ha tre helt unike fraksjoner, og hvis du har med en fjerde spiller, så bare har du en helt identisk fraksjon. Smuglerne er helt identiske, annet enn fargen. Mens den gule og den blå spilleren, veldig forskjellig og unik. Så det føles litt som en sånn reserveløsning hvis du har den fjerde spilleren. Så det er veldig mange snedige mekanismer her. Men totalopplevelsen min har vært middelmådig. Jeg har ikke fått en følelse av å ha gjort gode valg, eller ha muligheten til å påvirke spillet så mye, eller ha gode ting å velge blant heller. Så du trenger også en del flaks med sånn kort som dukker opp, og plassering av disse øyebrikkene, og ja, terningflaks også, for det er litt særlig slossing da. Men, altså, Ahoy har et veldig forsegjort design, det er en fin mekanikk, det virker balansert, til tross for at du har litt sånn flaksfølelse, men det viktigste er at jeg har ikke kost meg når jeg har spilt det spillet her. Det har vært en øvelse av frustrasjon og kalkulering over ting som jeg ikke har kontroll på. Så, en annen ting er at, til tross for at jeg digger grafikken til Root, så synes jeg ikke grafikken passer fint her. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg liker ikke grafikken eller den visuelle stilen til Ahoy. Jeg tror bare ikke det passer her. Det er et eller annet der som bare ikke funker for meg, men heldigvis, jeg har Root enda. Ahoy trenger jeg ikke å spille mer.
Så, etter å ha bygd forventninger til i flere år da, med spennende historier, flotte karakteroppbygginger og uventede helser, så var det veldig hardt å bli så fullstendig skuffet over slutten på Game of Thrones-serien. Men, Game of Thrones-spill, man må jo ikke gi det en sjanse vel. Så jeg kommer ikke til å se House of Dragons når det er samme selskap som skuffer meg så sterkt. Men Fantasy Flight Games, som står bak Betwixt her, de har en egen grafikk på sine komponenter, så jeg trenger ikke bli mint på TV-serien. Du ser frontcover her, det ligner ikke helt på skuespillerne fra TV-serien fra HBO. Så da kan jeg faktisk kose meg med spillet uten å bli minnet på om TV-serien. Men ja, Betwixt. Jeg synes det er et teit navn, rett og slett. Betwixt. Det betyr vel imellom, noe som er riktig, så vet jeg. For det er litt som i Between Two Cities, så deler du poeng med spilleren du har til venstre for deg, og spilleren til høyre for deg. Og den spilleren du deler poeng med da, som du har minst poeng sammen med, det er dine poeng til slutten. Så det du gjør, det er at du ønsker å bygge opp poeng på begge sider så godt som mulig, og samtidig sørger for at dine naboer da, har mindre poeng med sin neste nabo igjen, slik at de ikke får de poengene som du får poeng med. Altså, det er en fin balanse der. Så Betwixt er et enkelt kortspill. Det er mye sånn Take That og andre ting som påvirker veldig mye rundt bordet. Men det fungerer veldig bra. Etter hvert så blir du kjent med hvilke type kort som finnes, og cirka hvor mange det er hver type. Og da kan du begynne å risikere litt og kalkulere litt og sånt. Så poeng som du samler opp ved siden av det, de er langt ifra trygge, og det kan fort forandre seg. Du kan stjele poeng, du kan flytte rundt på poeng og sånt nå. Men det er sånn hele spillet. Hvis det høres gøy ut med litt sånn kaos som du har litt kontroll på, så er det en fin anbefaling. Og det er veldig viktig med en table talk da. Sånn, ja, men se, nå vinner jo hun der hvis ikke du gjør det sånn her og sånt. Det er veldig gøy. Hvis ikke du liker noe av det, så er ikke noe for det. Men hvis du liker sånn table talk og masse frem og tilbake, så er det en fin anbefaling. Men ja, da er det litt sånn social deduction games. Det er jo veldig mye å velge med der. Werewolf, eller Mafia, som er mest kjent som er her i landet. Det er jo fort et spill som kommer i tankene. Ulempen med det er at du blir slått ut av spillet tidlig, og da er det ute. Du kan ikke si noen ting. Du kan ikke delta mer i spillet, så du kan egentlig bare sitte og se på mens resten har det gøy. Så da er det et spill som heter Blood on the Clock Tower. Det prøver liksom, oi, det var Betwixt igjen. Det prøver da å fikse litt på det problemet med at du blir slått ut. Så her, hvis du dør, så er det fremdeles med i spillet til å snakke og komme med argumenter og motargumenter og alt det der, så du er ikke ute av spillet. I tillegg så er det veldig mange forskjellige roller som er med i Blood & Clock Tower. Det er ikke noen som bare er med, som en landsbyboer som ikke gjør noen ting og ikke vet noen ting. Alle har noe å bidra med. Så i tillegg så har du en ordstyrer da, altså en sånn ledergruppa, en sånn moderator. Han kan til og med gi falsk informasjon til spillerne for å prøve å balansere litt underveis. Det er også veldig kult. Men, og det er et veldig stort men, det er at den som er ordstyrer må vite hva de gjør, og helst bør de også fortelle en liten historie i løpet av natta. Hvis du bare gjør det som er minimalt nødvendig, altså si det natt, du døde, ferdig, så mister litt av opplevelsen, for min del i hvert fall. Og hvis ikke de kan reglene godt nok, og gjør feil, og gjør mange blunder underveis, eller bruker lang tid underveis, så blir det veldig fort en sur opplevelse. Så jo mer jeg har spilt det her, og med andre som har spilt det mye, så vil det også dra ut tida veldig mye, for det er så mye å snakke om, det er så mange argumenter og motargumenter, og det er jo gøy, men det kan dra seg ut. Så hvis ordstyreren, eller han som leder det, ikke tar tak og får spillet til å gå videre, så kan det vare timesvis på en sesjon. Og det er ikke et spill som skal vare timesvis. Det er ikke så gøy med argumenter. Jo, det er gøy for de som er med i diskusjonen, men ikke for alle de andre. Så jeg synes Blood & Clock Tower er gøy. Det er bedre enn Werewolf. Men du må spille med de riktige folka, og du må ha en ordstyrer som er flink, og som skaper engasjement, og ikke minst fremgang. Så jeg har store krav til å spille det spillet her, men hvis kravene er til stede, så spiller jeg det veldig gjerne. Ok, da kan vi gå vekk fra planeten Jorden en liten stund. Så skal vi heller snakke om noe annet. Det er jo da noe ukjent. Planet ukjent. Eller på godt engelsk, Planet Unknown.
Så i dag så kommer man ikke helt unna sånn Tetris-brikkeleggingsspill lenger. Brikker i forskjellige former, som Tetris-brikker, sånn T eller L eller sånt noe. Det skal liksom kombineres på alt mulig måter, og det er skikkelig inn i vinden for tida. Så faktisk er det veldig lenge siden jeg har spilt hverken Blokus eller Ubongo, som på en måte var de første. Men jeg husker de var gøye. Og det er også et sånn Tetris-spill, hvor du skal legge brikker inn til hverandre. Men i Planet Unknown så skal man også legge brikker så de passer på en planet. Planeten er inndelt i en rutenett, som du hele tiden utvider fra brikker du allerede har lagt. Men brikkene har forskjellige funksjoner i tillegg, og så kan de øke sånn teknologitreet som du har. Det er jo helt greit. Men det som gjør det gøy, det er jo at alle disse teknologitreene til alle spillerne, de er helt unike, med fullstendig forskjellige regler. Og det gjelder også planetene. Ok, du kan spille helt likt, helt, med helt lik planet og helt lik sånn tech tree, men gidder ikke det vel? Jeg gjør ikke det. Det er jo unikt for the win. Men de unike stigene, eller texturene, det er de som er gøy, og det endrer spillestilen fullstendig. Så en annen ting som er bra med spillet her, er gøy med spillet, det er at du skal velge brikke. Du har sånn Lazy Susan eller pizzahjul, snurrehjul på midten av brettet som du vil, og du snurrer, og når du har valgt din posisjon som peker til ditt valg, så har du valg mellom to former da. Og da kan du velge den brikken som ender på toppen, da, for det er selvfølgelig forskjellige brikker av formene også. Men når du låser ditt valg, så låser du også valget til alle andre spillerne, for de må velge da, ifra hvor sin pil peker mot. Så hver gang du er aktiv spiller og skal velge, så påvirker du valget til alle de andre. De har ikke noe de skal sagt på valget der. De kan velge blant to forskjellige brikker, eller former. Men du får valget mellom alle når du skal velge. Så det er jo veldig gøy. I tillegg så kjemper du med naboene dine, liksom Betwixt, men her kjemper du mot naboene dine. Hver nabo har da et mål, så jeg kan ha et mål med den naboen og et annet mål med den naboen. Og da får jeg poeng da, hvis jeg klarer å slå den og den naboen. Mens den naboen igjen har selvfølgelig et annet mål med neste nabo igjen, og så videre. Så det er litt sånn, ja, det skaper litt variasjon det også. Så det er et veldig enkelt spill å lære, men utrolig mye variasjon, og ikke minst valg. Jeg synes det er veldig kjekt, og det er også gøy å se på, og det er gøy å prøve å få til denne lille puslespillet litt, om du vil, få ditt tech tree og ditt lille planet, og bare optimalisere så godt du kan, og stønne når de andre velger feil brikke for deg og sånt, og det er veldig gøy. Men ja, vi holder oss til verdensrommet da. Men i stedet for å reise frem i tid, så skal vi sjekke noe som skjedde for lenge, lenge siden, i en galakse langt, langt borte. Star Wars. Star Wars Villainous. Så, eldstegutten min, Christian, vi har tidligere anmeldt Disney Villainous til en anbefaling. Og det er et spill som har vist seg å være enkelt å utvide, for du kan bare legge til nye skurker uten å øke kompleksitet i spillet. Du bare har en skurk, han er på en måte self-contained. Du tar han med, og du kan spille han. Så da er det jo naturlig for de som har en vellykka oppskrift da, å gå videre til andre lisenser der fra Disney, og da er jo Star Wars et godt sted å gå til. Så vi har enda skurker, blant annet har vi Moff Gideon fra Mandalorian, Kylo Ren fra disse fanfilmerne som Disney lagde, og Darth Vader og et par til. Men det som er litt gøy med spillet her da, du kan jo spille som Darth Vader, men de andre spillerne, som spiller kanskje Grievous, møter jo Anakin som sin helt, altså motstander. Og du kan ha flere spillere som møter Anakin samtidig. Og det samme med Obi-Wan Kenobi. Så det er liksom nesten som parallell univers som spilles her, for du kan ikke være Darth Vader og Anakin samtidig. Det funker liksom ikke. Altså, unge Anakin. Men poenget da, det er at Star Wars-utgaven av Villainous, det funker veldig fint det også. Med et par sånne nye mekanismer som gjør at det skiller seg litt ifra storbroen, og dessverre gjør at du kan ikke mikse de så godt. Men jeg tror ikke vi mikser de likevel. Men konseptet er som før. Du er en skurk. Du skal oppnå et personlig mål. For eksempel skal Darth Vader klare å lokke til Luke Skywalker til keiseren og konvertere han til den onde siden, eller mørke siden. Så det er førstemann som klarer sitt personlige mål som vinner selvfølgelig. Men det er veldig mange muligheter underveis for å sabotere det. Men en liten pirk da, på komponentene til akkurat Star Wars Villainous, det er at du har to typer valører denne gangen. Du har power og ambisjon. Og begge de brikkene er svarte. Så det er forskjellig form på de, men de er svarte. Og det er ofte fargen du går på automatisk, fordi de kan ikke kombineres på noen måte. Det er litt upraktisk. Så jeg har 3D-printet noen røde brikker da, for den ene valøren, bare for å unngå å gjøre feil, for det er veldig fort å gjøre feil,
å ta feil i brikkene her. Det er en firkant og en sekskant, men de er svarte begge to. Men ja, det er Star Wars Villainous. Veldig fint det også. Særlig hvis du ikke har prøvd noen av Villainous spill, så kan Star Wars være fint hvis du liker Star Wars selvfølgelig. Hvis ikke du liker Star Wars, så har du ingenting her å gjøre med Star Wars Villainous. Da kan du like et par Disney Villainous. Men ja, da er det på tide å komme til nåtida igjen. Eller ikke nåtida, men bakkenivå i hvert fall. Vi kan jo ha litt Star Wars da med sånn podracing. Eller i hvert fall racing i metallkasser. Og det er da Heat, Pedal to the Metal. Det er jo en spirituell oppfølger til Flamme Rouge. Det er et spill som solgte veldig bra da det kom ut, og det var god grunn til det. Det var en mekanikk med å bruke sånn kort som representerte din kondisjon, som du måtte bruke til et tidspunkt for å komme, måtte sprinte opp og ned bakker med sykkelen sin, og komme til selvfølgelig å vinne spillet. Men etter hvert som du brukte de gode kortene, så gikk de ut av spill. Og så etter hvert som du ble sliten, så får du inn kort i bunka di som er svakere. Du blir sliten, rett og slett. Det var en artig mekanikk, og det funket liksom for temaet. Men nå er det biler da, og biler blir ikke slitne, sånn sett. Men de har en motor, og den motoren blir varm. Der er navnet Heat. Varme, det er en veldig snedig mekanikk i spillet her. Du kan presse bilen utover det som er en vanlig, da, eller lurt. Og da vil motoren gå varm da, for å simulere at du har gått litt over kanten. Men å ha en varm motor, det er ikke noen problem i seg selv. Du må ikke få den alt for varm. Da overoppheter du, og så krasjer du. Eller du stopper bilen et eller annet. Men du har flere måter å kjøle ned motoren på underveis, og det er mange små mekanikker her som bare gjør at spillet funker helt utmerket. Så på banen så har du svinger, de har en begrensning på fart. Hvis farten blir for stor, så får du varme, men hvis du går inn perfekt, så får du ikke varme. Og så har du dragsuget for bilen foran deg. Hvis du innhenter en bil foran deg, så kan du kjøre forbi den gratis, og du har varmekort på hånd, som bare er i veien, men hvis du får de ned på bilen din, så kan du bruke de senere til å gjøre ting som er ekstraordinært for bilen, veldig bra. Og så har du stresskort som du får på hånden, som simulerer da at du ikke har helt kontroll. Du vet ikke hvor fort du kommer til å kjøre denne turen her. Og så har du en liten mulighet for de som ligger bak oss da, til å innhente seg, for med å kjøle ned motoren lettere og sånt. Så det er så mange små ting i spillet her, som bare gjør spillet skikkelig bra. Og du, etter som du spiller det, så lærer du da å bruke kortene til riktig tid, sette opp og ned giret da, utifra hva du tror de andre spillene kommer til å gjøre, utifra posisjon på brettet, og så er det litt flaks selvfølgelig. Men dette er et spill som belønner deg å spille flere ganger, for du lærer deg hva som er lurt og ikke lurt. Så jeg liker Heat utrolig mye bedre enn Flamme Rouge, som jeg egentlig ikke er noen superfan av. Jeg kan godt spille det hvis du vil, men Heat, det kan jeg godt få seg selv, for det synes jeg er et veldig solidt spill med gode mekanikker, og ja, det funker veldig bra. Men du må ha litt tunga rett i munnen når du skal spille det, for du må bare optimalisere kortene og varme, og ikke ta alt for store sjanser. Tar du for store sjanser hit, så går det på en smell, bokstavlig talt, og det er ikke så lurt. Men ja, det var egentlig det jeg tenkte å ha på slutten av, eller del 1 da, av den lista her. Det er nok for nå, tenkte jeg, for å ha litt mer fordøyelig. Selv om jeg ikke har snakket om alle spillene, så er jeg litt nysgjerrig på hva du har opplevd av spill fra 2022. Så gjerne hør fra kommentarer under, om det er noe du vil anbefale fra i fjor. Så kan jeg sikkert ta det med i den neste videoen da, disse kommentarene, og ja, dele erfaringer, rett og slett. Men ja, tusen takk for at du så på den videoen. Dette er et format som funker. Det er den fjerde eller tredje videoen min nå. Telling, det er vanskelig. Gjerne kommentere det også, om dette er noe du setter pris på. Jeg tenker at det er sånn noe du kan ha på i bakgrunnen uten å følge med på visuelt, for du kan bare høre på. Det er kanskje også greit for mange. Men ja, når du først er inne på det, så gjerne husk å trykke på like-knappen og abonner-knappen, og så gjerne del med venner. Så ses vi til del 2. Ha det bra!